Idag tänkte jag att göra en liten sminkvideo för er på norsk till och med. Ska snacka med mig själv. Och jag har lovat att laga en sminkvideo som är liksom natural inte sån tung heavy sminke fest typ. Så det jag plejer mest att göra, nu var jag full av gelé eller trynet, men det jag plejer att göra är att bruka de här. De är supergoda. Ta-da! Rett og slett fordi at jeg så utrolig blå under øynene om morgenen, og pleier å ta på noen sånne etter dusjen, hvis jeg på en måte da skal ut blant folk, og har en dag jeg ja, litt blå, og det funker veldig, veldig bra. Det samme med lips. Den her var faktisk litt vanskelig å, altså at den skal holde seg på. Men det finnes jo mange forskjellige utgaver av disse. Men det sånn kjølende og... Leppene blir mykere, det føles som du har hatt på deg leppemade hele dagen når du tar dem av. Det egentlig ganske undervurdert, i hvert fall når man på en måte ikke føler seg så veldig fin en dag da. Så funker de veldig bra. Skinfood. Det første jeg bruker skinfood fra Veleda. Den her som du ser, ganske godt brukt. Og det en skikkelig feit krem som egentlig da for dry and rough skin. Ja, den vel egentlig for liksom sånn tørre hender og holdt jeg på å si bryst, jeg vet ikke hvorfor det, men tørre ting. Brystene tannet kan være veldig tørre. Så den superfeit, kanskje ikke det beste å bruke for de som har skikkelig fet hud, men det sliter jeg egentlig bare med i pannen. Så der putter jeg litt mer i ting, men jeg har hørt at det sånn omvendt psykologi når det gjelder når det gjelder det greiene der, at hvis man har tørr hud, så skal man egentlig da bruke kremer for fet hud, og omvendt, jeg vet ikke hvorfor det, men har man, ja, jeg har bare hørt det. Men jeg har fått super tørr i ansiktet, så den her dritfin, og den sånn, den blir skikkelig sticky, så når man har på seg sminken, så føler man mer at sminken liksom smelter litt mer inn i ansiktet, og ikke du går rundt som man, altså jeg vet ikke, men man vet at når man har noen conditioner, så bare får man sånn tørt lag, spesielt i pannen, så nesten bare flasser av. Og det gjør man ikke hvis man har denne kremen der under. Så det blir jo liksom fett og sticky, men det hjelper å sette sminke nå. Og egentlig så bruker jeg da solkrem hver dag. Men det gjør jeg som regel mest når jeg ikke bruker sminke. Men da har jeg alltid på solkrem. Det høres super rart ut. Så jeg kameramann har hatt andre kikker på meg. Høres veldig rart ut, men jeg bruker det hver eneste dag. Men i sminke så er det som regel solfaktor, så da trenger jeg ikke å gjøre det. Men jeg skal ikke få en eneste rynke, så jeg skal le til alle de som sa det var dumt når jeg blir eldre. Så at man ikke blir brun er bare tull, for det blir det. Så i pannen bruker jeg denne, jeg vet aldri hva man sier. Caudalie. Hva? Read it. Som da for å matte ned huden din. Og jeg synes den helt sinnssykt bra. Fordi i pannen blir jeg utrolig blank. Og jeg tar den egentlig også bare på pannen, under sminken. Og jeg har aldri funnet noe som funker så mye som den. Åh, skravla går. Jeg kan ikke legge på musikk over videoen min, det er bare skravler. Da ser jeg bare sånn blum, blum, blum. Så ja, den tar jeg i pannen. Det neste jeg gjør da, nå skal jeg vise deg en litt lille mirakelkrem som jeg akkurat har funnet. Som en CC Cream, Korean Skin Therapy. Det her egentlig, det liksom den minste utgaven man får, men man kan få den i større. Og her så jeg faktisk på en eller annen Victoria's Secret-modell som det var i bakgrunnen på hennes Snapchat. Så tenkte jeg sånn, hva er det? Jeg må prøve den. Så den prøvde jeg for ikke så lenge siden, og jeg har da en fargen Doré. Den finnes i to farger. Den ene er tydeligvis så lys at den egentlig skal da, ikke sant, være koreansk og liksom ha, ja, være like blek som de er. Men det er jo ikke vi. Ikke den samme definisjonen av hvit. Så det her er da en, ja, en CC cream som egentlig jeg hater, for jeg føler jeg bare er bare tull og man blir bare trøyklet av det. Men den her er da helt hvit, og dette er veldig gøy. Fordi når jeg begynner å smøre denne utover, så er det ikke hvit lenger. For den skal da tilpasse seg din hudtype og din hudtone da, sier den. Det gjør vi jo. Hvis jeg gjør litt sånn her, så blir den brun.
Og den har sånn super lett coverage, så det ikke sånn at den... Så hvis man på en måte vil ha en superdekkende greie, så ikke det smart i det hele tatt. Men det for de som på en måte så ikke vil sminke deg så heavy en dag, og på en måte være litt mer hverdagslig. Så denne veldig fin. Det veldig spesielt. Og veldig gøy. Så ja, den blir da som her. Ut for sletten. Det funker, ikke sant? Det funker. Sivt. Det var dritbra. Så det er hvordan det funker. Så det var et bra øye på den Snapchaten til den Victoria sikkerhetsmodellen bak der. Men ja, superfint å bare bruke til hverdagen. Og det er skamfint. Ja, det er det. Den er liksom sånn... Ja, veldig naturlig, men den dekker liksom sånn rødt og blått. Yes, nå har vi fått på oss litt. Det neste jeg gjør da er å bruke en concealer, bare for å gjøre det litt mer dekkende. Men som jeg bruker under øynene, da bruker jeg Yves Saint Laurent i farge nummer 2. All Hours Concealer. Sitter helt lang. Faktisk er det vanskelig å finne concealer, men denne er faktisk ganske god. Så gjør vi bare litt sånn her. Og så bruker jeg denne svampen her. Den har du sikkert sett på denne YouTube-videoen og sånn, og så ble den utsolgt superfort, for det var sånn silikongreie, sånn at den trekker jo til seg ingenting. Hvis man har en sånn beauty blender, så bare er det som en svamp som bare tar halve foundationen din før du har fått den i ansiktet. Men det her er bare en sånn silikonlignende ting. Og så bare vasker man den etterpå når man er ferdig. Og den har den faktisk på Nelly nå. Så man kan bare finne de der. Det er litt utsalt. Men det er faktisk ganske smart der, fordi de er jo kjempeglatte, så man får på en måte produkt inn i huden, men man bare slipper det der at det suger til seg, da. I never needed you like I do right now. I never needed you like I do right now. Ok, sånn. Og det som da, så ser den sånn her ut. Og da er det jo bare... Ja, det er jo ingenting man kan trønne på den, så det er bare skyller man den etterpå. Og det er aldri smart. Og det blir ikke så mye gris i sminkepongen og sånne ting, for du kan jo skylle den før du bruker den, så den kan jo ligge med all sminken din. Det blir ikke uhygienisk. Så bruker jeg da Laura Mercier Candle Glow Sheer Perfecting Powder. Jeg har sett lampe fransk, jeg ikke kan si, men også i nummer 2. Og jeg er egentlig ikke noen fan av pudder. Jeg bruker egentlig ikke pudder over ting, for jeg føler at det matter så veldig ned, men det her er veldig fint, og det ser sånn ut. Og så bruker jeg bare en sånn Seamless Buffing fra Grammy Roots. I never hated you like I do right now. Så bruker jeg Bobbi Brown solpudder. Nei, det er ikke den. Bruker jeg Smashbox solpudder i Bronze Lights Deep Matte, som ser sånn ut. Så bruker jeg bare en sånn Bare Minerals koste igjen. Jeg er faktisk ganske glad i de Bare Minerals kostene, selv om jeg kanskje ikke bruker så mye av pudderen og sånn lenger, men det var jo sånn der it-ting når man var yngre. Men kostene er utrolig gode, og de røyter ikke, og de, jeg vet ikke, synes jeg er fine former på dem. Men det her er da et veldig mørkt solpudder, det som det ser. Men det er så fint, for det er så matt, og det er så dyp brunfarge på det, at man ikke blir liksom oransje, eller jeg vet ikke hva annet man kan bli, er gul. Oransje er kanskje problemet. Men man får liksom, man kan sitte og få den ut og ut og ut og ut, jo mer man vil, og det blir heller ikke en sånn der sort flekk i trynet mitt, at det på en måte hoper seg opp som det gjør med det sjokoladepudret, da mener jeg, som alle bruker. Nå bare, ja, man kan sitte og blende det hele tiden. Cause all you ever do is make me. Jeg liker at jeg har på sånn sommertopp, for jeg er sånn blue black. Så bruker jeg da for å få litt glow Bobbi Brown Shimmering Brick Compact Beige, den ser sånn ut. Så bruker jeg en kosfia Smashbox, som bare er sånn liten vifte ting.
Og det, den her, den hadde jeg en sånn prøvetesting. Jeg tar liksom de lyset der oppe. Og så gikk den tom. Og så var jeg veldig fornøyd, så jeg fortsatte å bruke den. Men den gir sånn superfint. Hva heter det? Highlight glød. Man ser i hvert fall mye sunnere ut med en gang man får litt glitter i drønne. Så man har jo fremhøvet med at man hadde det vil fremhøve. Og jeg elsker å krasje på noen her. Bare ta det egentlig hele ansiktet. Dupp meg i glitter! Sånn. Nå gløder jeg, vet du. Klar for å... Jeg heter verden. Så, these eyebrows. Det er jo i hvert fall et langvarig problem resten av livet. Men jeg bruker denne her fra Bobbi Brown. Som er en sånn der 2-1 ting. I fargen blonde. Bruker jeg sånn blonde. Så er det sånn her. Og jeg liker sånn tykk. Jeg liker ikke sånn tynne, for jeg synes det blir for skarpe streker. Og så er det sånn liten børste. Så grever disse hårette bryna. Napper dem ikke. Og så fyller jeg bare egentlig ikke så mye inn, for jeg pleier å farge bryna ganske mye, som jeg har gjort i en video her tidligere. Men bare fyller de litt inn. Der jeg gjerne skal ha hatt litt med hår. Jeg liker at du får sånn live tutorial på det. Veldig spennende. Spesielt her, så bare slutter å vokse hår. Men ellers på kroppen, så skal jeg ikke noe klage på. Det er noe hår. Det er som om det er transferred here to the other parts of the body. Like a pirate. Så er det sånn engelsk. Det har vært noe. Hvis man har for mye hår en sted, så kunne man liksom bare teleporterte til det andre stedet på kroppen. Det var deilig. Det hadde vi da. Bare sånn litt mer hår på brynet, eller litt mer liksom et sted på hodet, eller... Du har nok å ta av. Ja. Så bruker jeg Bobbi Brown sin... det er min Bobbi Brown, liksom. En sånn clear waterproof brow shaper. Som jeg glemmer sånn helt gjennomsiktig, men det er ganske smart å ha sånn, da. Så får du liksom den bustede brynet opp, og så holder det seg laget inn, og så... Jeg i hvert fall, hvis jeg går uten smink og ikke har noe på bryna, så kan jeg fort plutselig sitte, og så har jeg ett øyenbryn som seriøst alle hårene rett til ned, så det ser som en dust, og så blir jeg sånn, Anders, hvorfor sier du ikke ifra? Det ser helt sykt ut, jeg ser helt sykt ut. Og så har du andre bryna som er sånn bustet rett opp. You don't want to be in that situation. Sånn. Da er vi inne på noe her nå. Brows. Den vi har i mascara. Som da er, ja, den her, ok, jeg kan ikke, nå vet ikke jeg hvor lenge jeg skal liksom skryte av den her, for vi har ikke så god tid av videoen, men Lancome, Grandiose, Extreme, altså, this mascara is a revolution for us, nå må jeg slutte å snakke engelsk, altså, for faen, det er sånn klein greie jeg gjør, kanskje det er det, kanskje når folk snakker så mye engelsk og blander om norsk, er det bare for at de er litt usikre, og synes ting er litt klein, så må de liksom tøffe seg opp litt. Like a pirate, you know. Yeah, I'm a spire. Men den maskaren her er helt sinnssyk. Jeg vet ikke om den vri-tingen her har så veldig mye å si. Superbra, jeg er så glad i den. Jeg vet ikke helt hvilket lite mirakel å ta arm om. Innbilde meg at uansett hvilken vippe man har, så bare løfter den alt mulig. Og så er det sånn gummibørste, noe jeg egentlig ikke liker, men... Herregud, det funker. Og den sitter, det er det. Den drysser ikke. Den klumper seg ikke. Det er ikke sånn at vippene dine er én og samlet. På slutten av dagen. Men nå har jeg skrevet til denne og snakket med denne samme gang, at jeg forventer at alle hjemme har den jo sminket på min. Så
helt til slutt så tar jeg på da Caudalie Paris. Audi Beauty, Elixir, Glowing Complex. Altså det egentlig ikke nummer 1, hvis jeg kan si det. Men jeg bruker den når jeg har på sminke, når jeg ikke har på sminke, når jeg er trøtt, når jeg er våken, når jeg sitter på do. Bruk den. Det bare vann og urter, hvis den sånn her gammeldags greier. Men this brand here. Love it. Not sponsored, but wish I was. Jo, så er det så leppene da. Når jeg ikke sminker meg sånn heavy-heavy, alle bare, herregud, dette er jo heavy, dette er ikke noe hverdagssminke dette. Startet godt med den CC-creamen, og så bare... Jeg sier det veldig fint ansiktsuttrykk i slag og sånn. Men ja, this and this. Dette er en leppstift fra Makeup Store. Silk Glassy. Den har en sånn der oransje skjær i seg. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg synes det fint. Man blir litt brunere, så ser man litt mer våken ut. Men den på en måte nude. Men den litt oransje. Can't explain it, can't help it. Den veldig fin. Han ser frisk ut. Umiddelig av meg. Den veldig fin. Så. Hvordan det de gjør det når de liksom er ferdig med sminket og ser sånn? Nå gjør de sånn, altså. Vet ikke. Det her er i hvert fall looken jeg pleier å gjøre når jeg sånn mer hverdagssminke og ikke skal noe superspesielt eller en bursdag eller sånne ting. Det her er det jeg bruker mest av alt og gjør oftest. Så linker jeg til alle produktene under denne videoen. Så kan dere prøve å finne dem. Og ja. Det var alt for i dag. Jeg håper dere likte videoen, og bare si fra hvis det noe dere lurer på, eller noe en annen video dere vil at jeg skal lage. Tusen takk for at du leser bloggen min. Jeg vil takke meg og pappa for at de har vokst på og blitt en så fin person. Og fin person. Nei, takk for meg.